Du skal få en ny bil. Du laster i bilen, losser av bilen, raster i bilen. Du fyller, du lander, du sager, du banner. Vi henter, søker, finner og fikser. Du fryser, du skraper, vasker og gaper. Du henter, du venter, du plukker opp jenter. Du gasser, du møter, du samler opp bøter. Du kjører, du tømmer, du tror at du drømmer. Vi lifter og skifter. Du rygger og bygger. Du ordner og dealer, mister en kasse. Du setter opp dette med Stian og Lasse. Vi kjører, du haster. Vi sjekker og taster. Og passer på bilen så du sparer penger den dagen du ikke skal ha bilen lenger. Så skaffer du en ny bil. Du laster i bilen, losser av bilen, raster i bilen.